Hjertelig velkommen til en ny video, folkens. Og denne gangen, ja, så er det litt spesielt, kan man uttrykt si. Jeg skal lage en ny video om en veldig gammel ting. Dette var det. Det var ikke et skudd. Det skulle, tror jeg skulle forestille torden eller noe sånt. Men... Der kom Toren i hvert fall, så det kan hende at lyden er litt høyt. Jeg vet ikke hvordan dette blir på videoen, men jeg har ikke helt kommet meg inn i hvordan du justerer lyden her ennå. Men dette her er altså Outterra. Outterra het det før. For lenge siden, føles det i hvert fall ut som, så var jeg med et lite prosjekt. I en simulator som det var egentlig ikke en simulator, men det var på en måte en grafikkmotor, og på den tida der så var det vel Microsoft Flight Simulator som var vel det alle brukte, inkludert meg selv, mener jeg husker. Men det var på en måte litt i sånn skifte mellom det og X-Plane. Og jeg lurer på om ikke det var i den tida hvor FSX var, og når Microsoft også da bare sånn helt ut av det blå sa det at nei, nå skal vi ikke fokusere på Microsoft Flight Simulator lenger. Så den selger vi. Nok om det. Denne her er altså da en, det var på den tida der bare en grafikkmotor for å på en måte simulere hele jordkloden. En såkalt open world grafikkmotor. Og på en måte fordelen med den var det at her kunne utvikleren da leke seg fritt med å produsere alt mulig rart til den. Og det har beveget seg litt i forskjellige retninger opp gjennom årene, men når jeg på en måte følte med dette her den tiden der, så var det i hovedsak en stor diskusjon om at det kanskje kunne bli en grafikkmotor til for eksempel X-Plane eller Microsoft, for den saks skyld. Og grunnen til det er at fysikken her er veldig, veldig bra. Grafikken, når det gjelder terreng og teksturer og bakken og hvordan ting på en måte jobber med hverandre, er veldig, veldig, veldig bra. Eller det var i hvert fall da. Men så har da på en måte den utvikleren som var da bare han selv, som heter Brano, og han var litt... Han hadde veldig mye ønsker da, litt sånn veldig frem og tilbake, om han ville ha flysimulering, eller han ville ha bilsimulering, og så var det, plutselig ble vi inne på noen militære ting, og så ble det veldig mye frem og tilbake. Og jeg tror tanken var det at det skulle være en slags open world, sånn at du bare kunne fly, du kunne kjøre biler, du kunne... kjøre militærbiler, som vi skal se litt på, og du kunne også bygge ting. Du kan bygge flyplasser, du kan importere bygninger som du lager selv, og på dermed måte lager deg en hel by, lager deg en hel bondegård, hvis du har lyst til å bruke det og kjøre traktor på. Så tanken er veldig, veldig god, og tanken har alltid vært veldig, veldig god. Men jeg tror prosjektet på en måte har blitt litt sånn kjørt fast og havnet litt i bakleksa og på en måte dævet litt. Så jeg har ikke følt med på det så veldig mange, eller mye de siste årene. Det har vært veldig mye annet, men sånn er det med alt. Vi skal se litt på simulatoren. Vi står jo nå på Kjeller flyplass. Det er kanskje ikke så mye som minner om Kjeller her. Men hvis vi går... Skal vi se hvis jeg går litt sånn fortere opp her. Zoomer litt ut. Og så kan vi prøve å forestille oss kanskje litt. Skal vel forestille en slags rullebane. Han er ikke...
blitt gjort så veldig mye med, ser jeg. Og dette jo noe som default i simulatoren. Så hvis jeg går opp, skal vi se, jeg må jo sikkert gå opp sånn. Ja, så ser vi jo litt mer her. Her har vi jo bygninger i forhold og veier som da produsert i forhold til hvordan det i virkeligheten. Det vel noe OSM-data, vil jeg tro. Ser ut som de har fått bil til syne inn i hvert fall. Noe som ligner. Og trær og så videre. Her har vi også da Nidelva med et eller annet rart borti der. Jeg vet ikke om vi skal prøve å lande på den der bua-tingen der, men og disse taxiwayene er jo helt borti natta. Men ja, det er muligheter i hvert fall. Oslo ser vi jo inni der, så den skal jo være også laget for så vidt. Og så ser vi da Øyeren og alt mulig borti der. Lillestrøm, du ser også, det ser ut som det er OSM-data i hvert fall. Om ikke noe annet. Så hvis vi går tilbake igjen til flyet vårt da, så er jo på en måte, skal gå ned her, stelle oss cirka der. Jeg har ikke helt lært meg disse tastene her. Men vi kan altså gå inn i flyet. Jeg tror jeg må faktisk litt nærmere. Sånn, tror jeg. Der er vi inne i flyet. Og flyet er jo ikke veldig godt modellert, men det er et eller annet annet. Jeg kan også dra i spakene. Jeg kan vri på den her. Alt med bruk av tastatur, som er jo da litt krevende. Jeg tror ikke det er lagd så veldig. Oi, så jeg går tilbake igjen til samme posisjon. Ja, nice. Så jeg tror ikke det er lagd så veldig mye vekt på grafikkdelen og gjøre ting realistisk, men det er vel bare en sånn proof of concept, tenker jeg. Og jeg vet ikke helt hvordan det er også å fly dette greiene her, men jeg skulle gjerne likt å bruke joken min og sånne ting da, det hadde vært artig. Hvis vi går litt inn på menyene her da, så har vi litt forskjellige justeringer her. Vi har Mixer er da Home, Throttle opp og ned er Page Up og Page Down. Instell er flaps opp og flaps down. Period er gear up. Det trenger vi ikke. Break. Space og så videre. General. Her har du F8 for screenshot og sånn. Så det er jo litt sånn likt explained. Kanskje enkelt i sin helhet. Kamerakontroll. M er jo, ser du, samme som X-Plane, det er jo map. Og så er det litt sånn forskjellige ting da. Kan også bruke mouse wheel, ja. Og så er det shift-control, free flight and panning mode, ja. Så det er masse forskjellige muligheter her da. Og aircraft, use enter key to der, vehicles, enter, og så er det C. Så kjører vi med WSAD, det er jo som en vanlig spill. Jump, boost, F, ja, det er masse forskjellige ting. Vi har også muligheten til å reise til masse plasser man bare vil. Vi kan skrive for eksempel ENVA. Og så finner den automatisk Trondheim Værnes der. Så her kan du på en måte bevege deg fritt, og samme også tid på dagen. Så vi skal se litt på den etterpå. Videre. Vi kan spåne forskjellige ting og tang her. Buggy, vi kan ha en buggy her. Vi driver og kjører rundt. Vi kan ha en tanks, som vi kan kjøre rundt i. Vi har forskjellige typer fly. Vi har et Apache-helikopter. Vi har en F-16 Falcon. Vi har MiG.
Watercraft, vi har US Coast Guard, båter. Og karakterer så har vi jo forskjellige SWAT, merchandise og så videre. Så dette på en måte en slags open world simulator hvor vi kan gjøre veldig, veldig mye, men vi kan også begynne å bygge litt selv og utvikle scenery og så videre. Så hvis jeg for eksempel går litt opp her da, sånn. Skal vi lage en vei her eller noe sånt? Nå er det veldig lenge siden jeg har gjort dette her. Skal vi se, F6. Runway. Nå ikke dette en tutorial på hvordan du gjør ting, for det her kan jo ikke jeg så veldig godt dette her. Asphalt. Patch. Sånn. Synes jeg nå gjør sånn. Og så lager jeg for eksempel den veien. Den veien. Ja. Sånn for eksempel da. Så kan jeg jo gjøre litt forskjellige ting her. Du kan justere litt. Ja, og så videre. Make, så har vi en vei. Så her kan man jo på en måte, gjøre ganske mye. Vi kan legge inn en elv. Kanskje ikke der, men der. Og nå blir det veldig mye rot der da. Er dette her vekk? Nei, sånn. Nå ble det veldig mye rot her. Make da. Sånn. Ups. Ja, der kom det å jage vann. Ikke sant? Så det blir litt sånn der type Sims. Man må bruke tid og sette seg inn i det. Og så kan man lage fullverdige flyplasser her. Altså. Skal vi se. Importer, altså du kan bruke den her, og så kan du importere FBX-filer. Det jo sånne ting du kan lage i Blender, og du kan lage i 3D Studio Max, og så videre. Så kan du lage dine egne bygninger, og bare plassere det ganske enkelt ut. Materials er ulike ting, det jo sånn som ja, forskjellige bygninger, og så videre. Buildings, ja, ting som du kan sette ut, holdt jeg på å si. Så ja, du har veldig mye ting du kan gjøre her. Scenery, kan du lage et helt nytt scenery hvis du vil, og så videre. Skal vi se. Det vi også kan gjøre er environment, sånn at hvis jeg gjør sånn, og så kan vi atmosphere, vi kan endre på lyset, ground reflect og så videre, fog kan man jo endre til, skal vi se, sånn. Masse forskjellige fog, scattering, water, forest. Wave. Ja, jeg tror du skjønner. Jeg kan endre været. Se på skyene her. Skyene vil jeg påstå er veldig, veldig bra. I hvert fall ser det ikke så veldig ut her akkurat nå, men hvis du tar en timelapse på disse skyene her over tid, så er det faktisk veldig, veldig bra. Og de volumetriske skyer, så de snow, her får du masse forskjellig snø. Å, tøft. Ser jo ikke så mye, men ok, vi kan ta dynamic weather igjen. Og sånn så er vi tilbake igjen der.
Poenget er at der har du masse du kan gjøre. Skal vi se, vi må jo tilbake igjen til flyet vårt, vi. Det ble jo jævlig mørkt nå, synes jeg. Jeg kan sette til dagen, da. Midt på dagen, tenker jeg. Sånn. Ground, få opp litt lys her da. Sånn. Ok. Bare setter den der ved. Så her er det veldig mye å gjøre. La oss si vi tar og setter opp en buggy her da. Spawn der. Her har vi en buggy. Ok. Vi kan starte den. Nå må vi se hvordan... Skal vi se, nå skal jeg bare sette den litt sånn at jeg ser ut av vinduet. Det er litt vanskelig å kjøre, men... Åh! Oi! Åh, det var en litt kul topp der. Skal vi se, for jeg hopper på deg her da. Er det der? Ja, det var ikke så veldig mye... Jeg vet ikke helt om dette er representabelt med... Ups, sånn, ok. Må skru av motoren ned. Sånn, tenker jeg. Det var en kul bil da. Det er sikkert noen som har laget denne der. Poenget er at du kan kjøre med egentlig med hva som helst, og hvor som helst, og så videre. Vi skal ta og se litt rand. Jeg vet ikke om jeg får... komme meg inn i dette flyet her da. Hvordan var dette bare? Sånn var det bare. Jeg vet ikke hvordan dette her blir i det hele tatt, men la oss si vi får opp trottel litt. Flaps ned. Ok. Ikke den letteste tingen å fly dette her, men, eller i hvert fall ikke kjøre på bakken heller. Men det ser ut som instrumentet er så noenlunde oppfungerende, er det rett ord å si. Jeg takser litt bort her, for jeg vet jo ikke hvor... Det var veldig mye fugler her, da. Så hvis jeg nå... I det der, bremser ned litt her, og så snur vi oss rundt. Kom igjen da. Jeg vet ikke om jeg klarer å holde den her rett på rullebanen her, altså det... Ja, jeg går i hvert fall...
Oj, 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 det var ikke lett. Ta opp lapsa. Vi følger veien til Oslo her. Jeg vet ikke om dere hører meg nå, ja, men... Ja, klatrer i hvert fall. Ja, 1200 fot der. Opps. Hvor er pauseknappen den? Hjelp. Space er det, ok. Opps. Sånn, så må jeg finne lyden, ja. Deilig. Jeg tror vi da tar den litt ned, altså. Sånn. Ok, så se... Jeg trodde ikke han var pene rundt det, men jo, det gjør det. Sånn var det. Ja, det er vel ikke så mye å se her, tror jeg. Men ok, la oss komme oss inn i her og fortsette. Her er så slutt nå. Oi! Nei! Og jeg trykket på en eller annen knapp igjen nå, da. Engines is off. Kom igjen. Jeg gikk jeg tom for drivstoff? Ja, det gjorde jeg. Gikk tom for drivstoff. Ok, da må vi prøve å nødlande. Ja, dette kommer til å gå rett i dundas. Der er en vei her nede i hvert fall. Rekker jeg den? Åh, come on. Åh, nei. Åh, come on. Ups. Nødlandet med en tastatur, det er kjekt, skjønner du. Skal vi se. Åh. Flaps. Åh, nei. Åh. B. Ok, greit. Jeg var like hel i hvert fall. Ok. Jeg skjønte ikke helt hvorfor det der skjedde. Åh, jeg hadde ikke fuel, ja. Ok, da stemmer det. Ok, men greit. Engines off. Ok, ut. ja, men nå står vi på veien da. F. Ja, stemmer det, jeg glemte det. Skal vi se, det var ikke flyet som eksploderte, men det var bare jeg som lagde litt høl i bakken. Og det kan du, jeg kan kaste ned en eske. Og så kan jeg kaste en eller annen bombe. Jo hardere du holder høyre-knappen inne, jo... Ok, det gikk bare på bakken.
Jeg vet ikke hva den her tingen her til, men... Ja, da kan det skje. Ok, greit. Vi kan stå her, F3. Vi kan spåne oss en tanks. Ja, det hørtes morsomt ut. Nå snakker vi. Oi, vi kan skyte også, ja. Tøft. Nå snakker vi. Hva skjer? Hvis vi prøver å kjøre her, da. Treet her. Oi. Hva skjer hvis du kjører på det her? Å, jeg kjørte bare tvers gjennom. Ah, ja, ok. Jeg tror de fleste skjønner... Sånn, jeg tror de fleste skjønner den. Ok, ut av den. Greit, la oss komme oss vekk herifra. Ikke den veien, sånn ja. F3. Spawn. Der da, spawn. Er dette veien til Gardermoen? Ok. Ja, det blir liksom litt sånn... Ja, jeg kjenner meg igjen. Det er jo firefeltsvei her, så... Speedometret funker ikke. Åh! Øy! Crash! Ok, da. Så går det, faderen. Come on! Var ikke den raskeste bilen i skuffen etter grann her? Ok, ok. Nå skal vi komme ned mot kjeller. Prøver vi ikke å krasje denne gangen, da. Ja, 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 ja. Kommer vi ned mot... Ups. Olavsgård. Vi får gi båndgass da, siden det er vel 100 her, ikke? Åh! Sånn. Kom an! Oppe Hellerudsletta til venstre foran oss der. Hva er i alle lager er dette for noe? Er det Olavsgård Hotel vi ser rett foran oss her? Kjører vi oss ned til kjelleren da? Det er vel et stykke til kjeller herfra, tror jeg. Og her er vel Torgersen Co. til høyre. Åh, bremser den her litt. Ja, den skal vel ligge der da.
Og så kjører vi ned her, jeg husker aldri hva det heter for noe nedi her, men helt nede i bånden her så lå Tandberg Data en gang i tida. Jeg vet ikke om du gjør det fortsatt, borti der. Og så skal vi denne veien. De har laget så mye nye veier her, vet du, så jeg er jo ikke kjent. Men der borte tror jeg Tandberg Data lå en gang. Litt sånn halvdårlige veier her. Ikke bare litt heller. Det var jo nesten like gode veier som i X-Plane. Og her kommer vel... Oi, oi, oi! Det var en rundkjøring! Sånn, ja! Her har vi den, vet du. Her har vi vel Kjeller her, tror jeg. Ja, der er vel enda rullebanen. Ok. Bygningene ser vel ikke helt ut som gamle Kjeller flyplass, men... Ja, ja, man kan sette inn sine egne bygninger, så da... Litt på feil side av veien her, men... Ok. Jo, merkelig nok så får du på en måte en litt sånn... Oi, helst ikke. Jeg kjørte vel forbi, gjorde du ikke? Nei, det er her borte. Merkelig nok så får du en sånn litt sånn følelse av å vite hvor du er igjen, da. Og så er jo, og så må vi jo, oi, her er rundkjøringa. Og så må man jo huske på det at, dette er jo en open world simulator som ikke er lagd så veldig mye av i Norge. Det er på en måte, han føler seg på en måte litt rande kjent, da. Jeg tror jeg bare parker her, ja. Sånn. Der står buggen vår så. Nice, ok. Så, poenget er at med denne her, så kan vi ta oss en titt opp i lufta her. Kan vi leke oss litt rande? Og det tror jeg det er det som er hele tankegangen til utvikleren. Skal vi se hvis jeg går opp her. Så har man jo veldig mye muligheter. Ikke akkurat som en sånn fullverdig flysimulator, men det er faktisk... Kanskje vi kan gjøre noe med grafikken her, skal vi se. Setup. Graphics. Oi, se her, ja. Her kan vi gjøre litt rann. Så la oss se, ta den som jeg har da. Jeg har bare 1920x1080, jeg. Sånn. Vertical synth, anti-aliasing, anisotropisk filtrering. Det tar 16 på den. La oss si ta for eksempel 4 ganger der. Ok. Ok, så vi må ta restart, ja. Ok. Shadows, very high, ambient occlusion. Så man kan gjøre ganske mye mer etter det her, og grafikken vil jo da på en måte bli bedre. Back. Hva som skjer nå da? Ok, skjedde ingenting. Ja, uansett. Er det Gardermoen borti der? Jeg skal ta og se litt her, hva som er her borte forresten. Hvor godt er egentlig Gardermoen representert?
sikkert lastes inn på nytt da. Og kjørte du bare ikke da? Det jo på kløfta. Motorveien. Ok. F3, hva skal vi spåne nå da? SM11, det en buss? Nei. Ja, jeg tar den her da. Spiller ingen rolle. Tror du den der var loadet ferdig etter den der spanningen vår? Kvaliteten blir ekstremt mye bedre enn dette her da, det skal jeg si. Nå var jeg jo så smart at jeg ikke hadde satt inn i grafikksettings der da, så poenget var jo bare å vise det fram. Hva er det vi kjører i nå? 220? 250 var vi oppe i. Okay. Ai, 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 jeg mistet kontrollen! Nei, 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 nei! Helsikkes opplegg. Sånn går det når du mister kontrollen og ratter som en villmann. Kom an! Ikke veien oppi her en eller annen plass. Det gikk jækla fort opp i hastigheten her, synes jeg. Hva som skjer her da? Her vel avkjøringen til SM, ikke? Her det et eller annet bøgg. Nei! Nei, det det ikke. Vi kjørte jo av motorveien. Nei, det gjorde vi ikke. Nei. Skitt av. Hopp ut. Hvordan kom vi oss ut igjen? Sånn var det var. La oss heller gå og se på flyplassen vi. Ok, så der flyplassen. Her var egentlig ikke, og her vel SM. Ish. Kanskje ikke der, men skal vi se. Her var veldig dårlig grafikk, dette må vi se på. Men her i hvert fall gå litt lenger opp. Her i hvert fall et eller annet. Altså, jeg kjenner meg igjen, jeg da. Det gjør jeg. Ok, la oss prøve å fikse grafikken. Graphics. 1950, bla bla bla, restart to apply. Ok. Sånn. Rotet til skrivebord. Nei, ikke noe problem. Login. Kjør på. Preloading data, da kan jeg drikke litt i tillegg. Det ikke så lenge igjen av videoen nå. Kan vi se hva som skjer, om det blir noe bedre i det hele tatt. Synes ikke det var så veldig mye forskjell.
Kanskje han må lastes inn? Hva det som ikke ble bedre her da? Hæ? Shift, graphics, vertical sync off, ok. Settings, shadow very high, ambient occlusion er der. Minimum object size, det vet jeg ikke hva det for noe. Train shadow, tree distance, tree shadow distance, ja, det vet jeg ikke hva det. True MSA der, ja, 8. Ja, sånn cirka 74. Ok. Shadows very high. Var ikke så veldig mye endringer der, altså. Kontroller. Å ja, man kan bruke Cytek her, ja. Ah, alfa. Configure. Reset calibration. Ok. Configure. Air. Elevator up. Det har faktisk tatt seg bry å lage ganske mye her da. Ah, ok. Kontroll alfa, så han registrerer faktisk disse her. Back. Ok, greit. Vi får se på den en gang. Jeg synes ikke grafikken ble så veldig mye bedre da. Zoomer litt inn her vi. Det er i hvert fall veldig mye som må gjøres med tanke på en flyplass, da. Det er jo helt sikkert. Skog. Ok, la oss si gå på en annen plass. Skal vi se hvor det er litt fjell. En al. Ålesund flyplass. Set location. Ok. Sånn, og så komme oss opp i fjellet, tror jeg. For det jeg mener å huske med fjellet var at fjellet var ganske bra laget til. For så vidt vannet også. Skal vi se. Ålesund var ikke... Jeg synes det er så rart et eller annet der, altså. Skal vi se. Fjellet skulle være for så vidt ganske bra laget til. Mener jeg husker i Altera. Se, kvaliteten her er jo ganske bra. Så går inn her. Ja, jeg kjenner jo meg helt klart igjen da. Og jeg bare tenker at hvis for eksempel X-Plane hadde hatt terrenget. For det er terrenget vi snakker om her da. Vi må sikkert ta og vente litt til det loader inn sikkert. Det var mye, mye bedre før, det skal jeg si da. Jeg kan ikke si at dette her er så ekstremt bra. Ja, men uansett. Forskjellige knapper. Ok. Gå gjennom skyene. Kikke litt på skyene. Sol. Her er Ulsteinvik i hvert fall. Her er, hvis de har brukt OSM-data, så er det faktisk jeg som har designet alle, og plassert ut alle husene her. Men det ser ikke ut som de har brukt det da. Jo, de har det. Brukt OSM. Jeg har bare følelsen at det ikke lastes ordentlig. Oi, nå skjøter jeg gitt. Ja.
har på følelsen at det ikke har blitt lastet inn ordentlig, altså. Ja, det jeg som har lagd alle disse husene her. Det det. Det ser jeg nå. Men de ikke riktig representert, da. Her bor jeg, det feltet her. Akkurat, skal vi kaste bomben ned på huset? Nei, det var... Jo! Nei, det var litt for kort. Litt lenger sånn her, da. Oppi... Ja, ikke så langt, men oppi der, ish. Der. Kort vei til havet når du skal ut og dykke. Kort vei opp på fjellet. Og så hvis vi går oppover her, dette litt stille. Her det faktisk en vei da, det en grusvei. Så hvis vi går oppover her, så går en elve ved siden her, ja, det riktig. Og den elva går da rett ned bak huset vårt. Hvis du følger den her oppover her, dalen her, så kommer du opp til kraftverk som ligger her. Der ja. Og så går det en helsikke smølabakke der. Og den faktisk ganske bratt da, så hvis jeg går sånn. Så kraftverket der, ja. Og så går Mølabakken her, så begynner Mølabakken. Og den ganske... Den virker ikke så veldig kraftig her, da. For den går litt ned igjen og sånn, men denne går rett opp, da. Og den går opp på fjellet. Skal vi se hvor her den. Og så går den opp til et vann her oppe, her. Som heter Lisjevatnet. Litsjevatnet der, og så har du mosvatnet her oppe. Det ligger et vann opp på toppen her også, der. Der det. Så kan du gå videre opp på fjellene her. Ja. Og hvis du ser, hvis jeg går her, går vi rett ut til sjøen her. Så har vi da Runde som ligger her. Dette Runde. Øya. Har du Runde havn her, Moro? Runde forskningssenter der. Og så har du Goksøyr camping her borte. Der. Og så kan du gå opp på fjellet der, og opp hit. Og her Fuglefjellet. Så på sommeren så kan du komme hit også og se på lundefuglen lande her i fjellet. Og så har du ikke det første fjellet her, men det andre fjellet som du ser bak der, helt i horisonten her borte, det Stad. Og hvis vi da snur oss der, og fortsetter videre bortover her, så har vi Vigra rett frem. Den skal da komme og ta oss rett til flyplassen. Det ser ut som anti-aliasing dårlig her, altså. Det kan være setting hos meg, da. Men jeg har på en måte aldri fått satt inn den ordentlig. Så her i hvert fall Vigra. Så jeg tenker det at har det potensialet? Klart det har potensialet. Du kan begynne å bygge veier selv, holdt jeg på å si. Legge inn runway for eksempel. Road. Asphalt patch. Så holder vi kontroll inne. Den... Der. Make. Åja, såpass, ja. Ja, det finnes sikkert en bedre måte å lage store patcher på, tror jeg. Make. Ja. Patch. Ok, du kan sikkert gjøre sånn her, da. Patch with make. Sånn kan du gjøre det på, ja. Ok, skjønner. Så her, null lanes. Null der. Så kan du lage... Sånn. Kan du lage en her, sånn. Lage en litt bredere. Border with...
Elevation hvis vi skal ha bakke. Men det skal vi ikke ha. Så null på den. Kan ikke skrive inn. Nei, ok. Så make. Tror de fleste skjønner det. Også man kan lage ting da. Grass hvis man skal lage den. Make. Ok da. Jeg tror de fleste skal klare dette bedre enn det jeg gjorde. Yes, så dette altså Outerra. En open world simulator med masse muligheter. Man kan egentlig på en måte, la oss prøve her da. KJFK. Kan ikke bare skrive New York da? Yeah. York. New York. Ok. Set location. Oppdaterer det. Åja, så her kommer det. Da vil jeg tid før ting oppdaterer seg, tror jeg. Så det som da, at du ser jo hvor mye bygninger som her. Og performance-messig så det ekstremt bra. Altså, Central Park. Sist jeg var i New York, da bodde vi på et hotell akkurat her. Det er en av de hotellene her. Det hotellet her, for eksempel. I hvert fall veldig ganske høyt. Perfekt plass. Og, der. Så, ja. Man har muligheter. Jeg synes ikke kvaliteten var veldig mye her, da, men her. Du kan tenke deg mulighetene med dette her, hvis han tenker litt på det. Oi faen, nå skjøter jeg bomber. Skal vi se. Sånn. En var jo. Snow? Vi skal ikke ha snow i det hele tatt. Ikke lightning. Wind. Greit nok. Fog. Vi skal ikke ha noe fog i det hele tatt. Kanskje. Nei, ikke fog. Atmosphere. Sun. Man har ganske mye muligheter da, med den simen her, hvis man kan kalle det det. Så med det fra New York, kan vi se, kanskje vi kan gå ned en lang gata her. Skal vi se. Det typisk OSM. Ja, samme det. Tror du jager om jeg har fått med Twin Towers der, vet jeg. Ok. Så i hvert fall med det fra New York, så takker jeg for titten. Jeg skal legge med en link til Outerra i beskrivelsen på videoen. Og så, vent litt da. Før vi gjør det, location, Lovi. Fikk jeg faktisk lyst til å se på Innsbruck. Set location. Oi, oi, oi. Her popper inn. Her har vi kanskje ikke fått
laget til flyplassen ordentlig heller. Du ser jo på, særlig på enden der. Men... Her får vi litt mer inntrykk av fjellet. Og hvorfor det var på en gang I tida en diskusjon om hvorvidt X-Plane eller FSX kunne ha dratt nytte av terrenget I dette her. Fordi uansett hvor nærmere du går I terrenget, så vil du se kvalitet. Og her ser du I gress og så videre. Og de rører på seg. Hvis du står her litt nå, så vil du se gresset røre på seg. Går vi ned I skogen, så ser du trærne røre på seg. Og her kan du bruke mye tid, altså. Både på å klatre og kjøre biler og så videre. La oss gå litt opp her. Skjultspisse. Ja, skal vi se her. Kjenner jeg godt igjen her. Jeg vet ikke om kirka representert der. Der vel kirka, ja. Siktepunktet når vi kommer inn til der. Har du første siktepunktet kirka der. Og så kommer du ned og så har du... Vent da, faen, nå mistet jeg jo helt tellingen selv. sånn. Bort her, og så har du ned her, og så har du høyspentledningene her. Så har du også et siktepunkt. Og så kommer du inn mot landing på her. Så, ja... Jeg synes ikke det så ille. Med tanke på det at her det ikke noe ortofoto I det hele tatt. Det også I tillegg til det ikke noe som dedikert, spesialisert laget til å være en fullverdig simulator. Noe som jeg mener burde kunne med... Tender Love and Care, holdt jeg på å si, blitt en fantastisk simulator. Hele jordkloden simulert på en gang. Du kan kjøre biler, du kan fly samtidig. Du kan være logge på som pushback-bil, for eksempel, eller bagasjetraller, eller du starter hjemme hos deg selv, ikke sant? Logger på med favorittbilen du har designet eller lastet ned. Og kjøre deg selv til flyplassen. Du kan lande med et lite seilfly på favorittgressplassen sin. Gressplassen, skal vi se. Favorittgressplassen din, holdt jeg på å si, ved siden av hytta di. Åh, nice! Og du kan gå under vann også, ja. Ja, det her var creepy. Tøft. Tøft. Ok, nå mistet jeg jo helt holdningen. Skal vi se. Der vi. Du bare se kvaliteten på fjellet her. Skal vi bombe? Og lage en skikkelig bombe. Oi, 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 oi. Kan vi ta vekk den toppen her da? Nei, ok. Vi må lenger opp. Jeg må bare finne treffpunktet først. Dette blir litt sånn som Lemmings. Ok, der da. Ok, der. Lader opp. Holder knappen inne. Nei, faen. Nå skjøtte jeg alt for langt. Ja, det gjorde jeg. Der da. Her da. Fortsett med den her nå, så skyter hun hele greia. Oi, oi, oi.
En gang til. Ja, det var litt bom, kanskje. Ja. Poenget å ha det gøy i denne her. Ok, kom igjen. Lade, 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 lade. Oi, oi, oi. Skjøyte vekk hele fjellet. Satan. Ok. La oss leke litt mer. Poenget at, og det, nå har jeg sagt poenget tusen ganger. Poenget å ha det gøy. Her har du en open level, open world, mener jeg. Open world simulator. Som du kan gjøre akkurat hva pokker du vil i. Ikke mer enn beste kvaliteten, ikke mer enn beste flya, beste biler, bla bla bla. Ikke systemsimulering, og så videre. Fuck it. Ha det gøy. Takk for meg. Ha det godt.